presentere at dere er en prøve på opptak med 25 billige sekunder i stedet for 15. Og forhåpentligvis er det at vi er klar for redigert her i KDE1 live. Vet ikke, saken. Ja, hjertelig velkommen til vår første, vår lille kikk på Tiny Core. Det er da et spesielt mikrooperativsystem som kommer svært få, skal vi se, det kommer svært få funksjoner i all verden da. Og det dere ser her, det er at jeg har, målsomme problemer med å få kontroll på systemet i VirtualBox. Ok, så vi har en terminal i applikasjoner, og så har vi i alt 12 forskjellige systemverktøy, så 13 programmer i alt. Og det må vi kanskje, det må vi egentlig gjøre noe med, men først skal vi ta en liten titt på bånden her, hvis vi får noe til det. Der her har vi et... Nei, du var litt i veien til. I bånd her så har vi et panel for å... Et slags dock, likens den vi har i Mac OS X. Så vi kan klikke bare ikonene, og så åpnes dem. Jeg har åpnet terminalen her allerede. Eller kommandolinja, som det heter i Windows. Se, der har vi den, ja. Så jeg kan kjøre forskjellige kommandoer i terminalen, hvis jeg får en respondere. Topp! Avslører hvor mye ressurser vi bruker, og vi bruker for øyeblikket under 50 megabyte med minne. Og jeg har 256 alt, så det er fantastisk. Det kjører altså ikke fra RAM, tydeligvis, for at det bruker mye mindre enn det de RAM-distribusjonene, eller de distribusjonene som kjører fra RAM, og sånne som Parted, Magic og Puppy Linux, de kjører fra RAM. Tiny Core kjører ikke fra RAM. Jeg må redigere ut det der også, tror jeg. Men som det skjer her, det brukes, det er vanvittig lett for systemressursene å kjøre her. Se, det her antar jeg er maksimering. Nei, det er ikke det, det er maksimering andre veien. Det ser ut som å maksimere andre veien også. Der. Se, her har vi noe... Nå må vi se om det er noe som kommer. Her. Her var ganske kronglått, altså. Det er rett og slett... Det er litt forferdelig hvor kronglått det skulle være. Jeg kan åpne enda en terminal. Da må jeg faktisk redigere bort. Hva er det som gjør det? Oi! Ikke noe kan jeg ikke se. Se, jeg kan ikke se. Se, jeg vil ha X-Vesa. X-Vesa. VR. Det var feil. VR dash screen 700 600 20 boing. Thank you.
Her er altså Mirror Picker fra Papi Linux, som sier at en russisk server er nærmest der jeg er. Sært. Men greit nok, vi kan gå derfra vi. Vi sjekker for oppdateringer, tror jeg. Der, nå får vi lov til å... Nei, det fikk vi ikke. Enda mer tull med Papi, med Tiny Core her i VirtualBox. Jeg skal, til slutt så skal jeg demonstrere hvordan man endrer på bakgrunnsbildet. Det er altså programmet Control Panel, som har med wallpaper. Så jeg bare kan få dere i programmet mine, så jeg kan dra det litt i. Nei, det kunne vi ikke. Så man kan ha back. Man kan velge et bakgrunnsbilde, går det til, hvis det går an. Men der, i den folderen der, har vi jo ingenting, så da blir det ikke noe veldig mellom her. Men vi kan, se, vi kan kjøre rød der. Hva tror du skjer nå? Jo, vi endrer da på bakgrunnsfargen, og den der logoen Core står fortsatt i midten. Så jeg kanskje har lyst til å ha en annen farge der, og så kanskje en annen, kanskje litt sånn i lilla da. Så skal vi velge om logoen, hvis den skal vekt, så ei. Sånn, ikke noe logo. Og hvis jeg skal ha fullt, sånn. Og så går det også nå, Hvis vi nå er ferdig, så har vi endret bakgrunnsbildet. Hvis vi innstilt bakgrunnsfargene, fordi bildet må du selvfølgelig skaffe til selv. Og det er det som er litt av greia med hele operativsystemet. Det er designet for å være kjempe lite. Og det er en rask nedlastning. Det er usle 14 megabyte, og på 14 megabyte så får du rett og slett ikke rare greiene. Du får den der da, på en linje, og så en del andre ting som kan stille inn hva klokka er, og sånne ting du kan sjekke inn. Statistikk og informasjon om system og sånne ting, og du kan konfigurere backup også hvis du vil. Du kan der er vi, vet du. Så 4. januar 2014. Ikke noe. Det var jo fint i sotene. Eh.
Metrobox, du er en pain i det, altså. Så. Her har vi TCV Barconf, som er... Ja, verden. Dere er som er da TCW Bar. Og her kan du også bestemme hvilke ikoner og du skal ha med i på docklinja. Og det var vel stort sett det hele. Tiny Core Linux, folkens. Da skal vi se litt på hvordan vurdering jeg har gitt Tiny Core. Og jeg har 7 forskjellige kategorier som jeg rangerer poeng fra 0 til 5. Og jeg gir også poeng på halv, jeg gir også halvpoeng. Slik at du får en ganske vid skala. Den første kategorien, oppstart, altså hvor lang tid den startet opp. Nå har jeg testet her på VirtualBox, så det blir kanskje ikke like reelt når vi tar på de virkelige maskiner. Men den brukte bare 10 sekunder. 10 sekunder på å starte opp den virtuelle maskinen, og det honorerer jeg 5 ut av 5 mulige poeng for. Så skal vi ta litt på programvarerespons og tid for avslutning. Og av de programmene jeg startet, så var det ikke noe knussel, ikke noe delay av noe slag. Det var bare kjøre med en gang. Og det tok 5 sekunder for å slå av det systemet. Veldig imponerende. 5 av 5. Ressursforbruk er fantastisk lite. Den kjørte konstant på mellom 40 og 45 megabyte med RAM. Så det er trolig designet for veldig, veldig gamle PC, altså Tiny Core. Så skal vi se på maskinvarestøtten, som er jo mer et estimat enn det er testet. Jeg rekner med at den burde gå an for de nyere maskinvare. Noe til i hvert fall. Men det er altså Linux versjon 3.8, så jeg vet ikke om det er så mye driver av ute for det ennå. Og printstøtten kommer ikke automatisk, det kommer ikke automatisk støtte for lyd, tror jeg. Og det kommer muligens heller ikke så mye støtte for trådløs oppsett, det må du fikle med selv. Jeg kommer tilbake med programvarefikling senere. Brukergrensesnittet er... Ikke så veldig pent, det er minimalistisk, og det er designet slik med tanke på at det skal være raskt, og det klarte den bra. Men på det skjønnelige så må jeg bare gi en halvandet poeng, altså det stod mellom 2 og 1 poeng, og jeg tenkte, ja, vi trekker ned til 1,5. Så er det nybegynnervennlig. Absolutt ikke. Hvis du har følt med videoen, så kan du skjønne at dette er vanskelig å forstå seg på. Så hvis du har en gammel PC, så bør du ikke gå først til Tiny Core. Programvare, det er ikke noe sånt programvaresenter av noe slag. Det er ikke noe programvareinstallatør. Så du må gjøre alt på egen hånd. Du må kompilere kildekoder, du må pakke ut, så du må... Ja, hvis du heller kan du kjøre et par installasjonsskript da, som du får til. Så begge de to siste blir 0 av 5 poeng. Totalt stryk. Og det totale helhetsinntrykket mitt, det er at det er fantastisk raskt system, men det er de 4 nedre kategoriene, de trekker så ned, at jeg vil si at det her ikke er godkjent første inntrykk av Tiny Core. Så det får 2 av 5 av 5 mulige poeng. Det kommer flere spesialbygde gammel data OS. Følg med neste vekka, da skal vi ta en titt på en litt annen fargeklatt.
Så da ses vi da. Neste lørdag. Nei, funker ikke. Jeg gir opp henne. Hei, Sam. Problemer? Ja. Rør ned, da. Hva er det for noe? Linux. Linux også?